Hei. Hey. Hva heter du? Jeg heter Ingvild. Jeg er 22 og kommer fra Vesterålen. Du har veldig fin sound på stemmen. Fin tone, altså. Takk. Virkelig. For meg så henger du litt bakpå i refrengene. Jeg detter litt av der, og da i den trange kanalen vi har her, så er det nok til at jeg ikke hopper på, altså. Men du har virkelig, virkelig fin tone, altså. Takk. Ja. I starten så var det, ok, det her var spennende. Og så var det som du forandret litt karakter når refrenget kom. Det er litt sånn at vokalene skriver litt i hverandre. Så det ble litt utydelig, rett og slett. Men det er ingen tvil om at du har noe på scenen der å gjøre. Det er en grunn til at du står der, virkelig. Så det var mye bra også. Takk. Se her nå. Vit at du er mer enn bra nok til å stå på den scenen som du står på nå. Absolutt. Takk for god tilbakemelding. Takk. Veldig rett og slett. Det var jo nydelig.